Ja, godtfolk. Godtfolk, kjære venner. Det er veldig hyggelig å se så mange her på den siste store debattdagen. Vi har en debattdag i morgen også, men dette er den siste store debattdagen. Dette er en veldig viktig debatt som Arendalsuka gjør sammen med Universitetet i Oslo og akademikerne. Og vi ønsker i dag å sette søkelyset på det som på en måte har vært en rød tråd gjennom mange arrangementer her under Arendalsuka, nemlig velferdsstatens framtid, arbeid og hvordan dette skal gå. Og på denne debatten så har vi et fremragende panel, og vi har fremragende forskere. Vi har fremragende, rett og slett, det kommer til å bli en fremragende dag med de beste vi har. Og det er også, vi har en fremragende programleder, min gode venn Terje Svabø. Ta vel imot han, vær så god. Ja, du kan få sagt det, Øystein. Takk for veldig hyggelig hilsen, og Øystein og jeg er så utrolig godt humør, fordi at Rosenborg skåret altså, i 89. minuttet i går, som gjør at hvis de vinner 1-0 på Lerkendal, så er de i Europacupen. Men nok om det. Vi skal ha et veldig interessant tema. Vi skal ha to innledninger, og så skal vi ha 45 minutters debatt. Vi håper at, selv om det er et seriøst og fremadrettet tema, at det også er noen klare politiske motsetninger. Det får vi se etter hvert. Kalle Mone, du er altså professor ved Universitetet i Oslo, og jeg har fått streng beskjed nå om å si også legge til Norden, UiO Norden, og leder for Senteret for fremragende forskning på den nordiske velferdsmodellen. Så hjertelig velkommen til deg, 15 minutter. Ja, kjekt at dere klapper på forhånd. Det er ikke sikkert det er så mye klapp for etterpå. Jeg skal holde meg strengt til temaet, og jeg er litt usikker på om spørsmålet er helt riktig stilt. Så om dere, den nordiske velferdsmodellen kan overleve, det er ikke sikkert det er modellen som skal overleve, men det er modellens resultater i en eller annen form som skal overleve. Ikke først og fremst akkurat slik vi gjør det nå, men slik vi ønsker at verdiene skal være, og noen av resultatene skal bli. Det er, tror jeg, det viktigste jeg skal si, at det er, dette er ikke en nordisk modell som er opplest og vedtatt. Det er ikke skapt ved kreasjon, det er skapt gjennom evolusjon, justeringer til nye utfordringer, slik at den hele tiden har justert seg etter det som har vært behov for etter hvert som utviklingen har gått. Så det er prøving og feiling, læring, organisasjonslivet har endret seg, teknologien har endret seg, men mange av resultatene, som jeg skal si litt om, har bestått. Men det er godt mulig at vi må gjøre det på nye måter. Det som er de grunnleggende verdiene som jeg tror ligger bak den nordiske modellen, som vi vanligvis kaller den for, bare en liten parentes, ESOP, som jeg er leder for, gjør mye annet enn den nordiske modellen. Jeg vil bare si det. Jeg er interessert i en rekke problemstillinger, men også den nordiske modellen. De verdiene som ligger bak den nordiske modellen, tror jeg er på en måte de som er klisjémessig sier likhet, frihet og brorskap. Og likhet, jeg mener både resultatlikhet og mulighetslikhet. Når en sier frihet, så er det både frihet fra materielle dårlige forhold og frihet til å gjøre, utfolde sitt liv. Når det gjelder brorskap, så høres det litt sånn mer flosket ut enn ellers. Men jeg tror det har en forbindelse med det som er folkehemmets definisjon i Sverige. Det var en tale som den gangen den sosialdemokratiske formannen i Sverige holdt og la ut hva folkehemmet skulle være for Sverige. Og han la veldig vekt på at det ikke skulle være diskriminering. Det skulle være som et godt hjem, der en ikke støtte de svake ut, der en ikke diskriminerte mellom noen, der alle var inkludert, alle deltok. Det var ingen som hersket, og ingen som ble hersket med. Det var
jevn deltakelse, en slags balanse innad i den gode familien. Så la han selvfølgelig til at sånn er det ikke i Sverige enda, men dette er et mål vi forsøker å leve etter. Og det er klart at noe av dette kan oppnås på forskjellig vis. Og jeg tror det er rom for store reformer fremover, både i velferdsstat og i den organisasjonsmessige strukturen i de nordiske land, for å holde oss til de. Det siste verdien, jeg vil si, er en form for balanse. Det er både en balanse i det nordiske samfunnet mellom stat og marked. Det er en slags gjensidig avhengighet og påvirkning, der markedsøkonomien holder på en måte staten i sjakk, men også staten holder markedsøkonomien i sjakk. Det er en balanse som er viktig. En tredje eller andre balanse som er viktig, er maktbalanse. Både innad i bedriftene, at en har mer autonome arbeidsgrupper i de nordiske land enn i noe annet land i verden. Det betyr at en har stor makt til å kunne påvirke resultatene innad i bedriftene. Og en kan også skape ugreie dersom en ikke behandles godt, men det er også makt fra den andre siden. Og det er balanse her mellom partene, ikke bare på nasjonalt nivå mellom de store organisasjonene, men også innad i hver organisasjon. Og også på en rekke områder, ikke bare lønn og sysselsetting, men en rekke bemanningsregler, teknologivalg og så videre. Her skiller Norden seg ut, og det er store besparelser i organisasjonsmessige forhold i bedriftene ved at en slipper å ha så høye, sterke hierarkier. Dette er liksom litt om det som jeg tror skal ligge til grunn. Til nå så har dette vært i hovedsak implementert gjennom sterke og omfattende organisasjoner i arbeidslivet. Både på arbeidstakersiden, opplagt, det vet alle, men like viktig på arbeidsgiversiden. Arbeidsgiverne har spilt en helt sentral rolle i utformingen av den nordiske modellen. Uten godt organiserte arbeidsgivere hadde det vært veldig vanskelig å implementere de forholdene. Så det som disse partene gjør, det er først og fremst å holde lønnsforskjellen i sjakk, slik at det blir små lønnsforskjeller i arbeidsmarkedet. En annen sentral institusjon er det som jeg kaller for rutinemessig konsultasjon av trepartssamarbeidet. Det er deres hovedoppgave, først og fremst, sånn som jeg tenker det skjematisk, å passe på at det er full sysselsetting, eller legge forholdene til rette slik at det får en politikk for full sysselsetting. Og den tredje institusjonen er selvfølgelig en omfattende velferdsstat, som i de nordiske land har hatt en høyere grad av universalisme enn i de andre europeiske landene. Universalismen betyr at den har støtteordninger eller ordninger som gjelder alle, enten en trenger de sterkt eller ikke. Det er ordninger som går til alle som er borgere i landet, uavhengig nesten av deres inntekt. Det er selvfølgelig forsikringsordninger som er avhengig av et bestemt utfall. Men dette er så opplagt at det skal vi ikke gå i terpe på. Sånn har det vært til nå, men det er ikke sikkert at alle disse tingene skal være i fortsettelsen eller på samme måte. På denne måten har de nordiske land kombinert, vil jeg si, det som kunne kalles for kapitalistisk dynamikk og det som kunne kalles for sosialistisk trygghet. Og mange ville tenke på dette som veldig to konkurrerende forhold å ta hensyn til. Det ser ut fra erfaringene fra de nordiske land over 80 år at dette har vært ting som har komplementert hverandre. De har forsterket den sosialistiske tryggheten, har forsterket kapitalistisk dynamikk, og den kapitalistiske dynamikken har liksom gjort disse gode velferdsordningene stabile og godt finansierte. Hva er utfordringene? Jeg skal si litt utfordring, så jeg skal komme til de tre tingene, og så til helt til slutt skal jeg ha et forslag. Utfordringene ved dette er at hele tiden drives suksessen, om en vil, til de nordiske landene av modernisering og mekanisering. Dette har vært et tradisjonelt faktum helt fra 30-tallet, at moderniseringstakten i de nordiske land har vært raskere, mer omfattende enn i mange andre land. Avstand mellom mest moderne teknologi og den minst moderne teknologibruk er mye mindre her enn i USA, for eksempel. Den økonomiske veksten har vært på høyde med USA. Forskjellen er at vi deler gevinstene av veksten mye jevnere på befolkningen. Lønnsforskjellen er de minste i verden. Generøsiteten til velferdsstaten er den største i verden. Mekaniseringen som ligger til grunn for dette er viktig, men den har også visse implikasjoner. For eksempel, så er det hele tiden den erstatter arbeidskraft.
Så det betyr at det er en utfordring hele tiden å flytte arbeidskraft fra de sektorene som blir mekanisert, til sektorer som der er mer behov for arbeidskraft. Dette har vært vellykket så langt. Dette har skjedd med veldig lav arbeidsløshet i de nordiske land i sammenlignet med resten av verden. Og mekaniseringen har vært raskere her enn i andre land. Det har også en annen politisk utfordring, nemlig, eller organisasjonsmessig utfordring, nemlig at det som var drivkraften for det som jeg kaller for eksportledet egalitet i de nordiske landene, ved at sterke fagforeninger og arbeidsgiverinteresser i de eksportrettede virksomhetene, de forsøkte å kontrollere andre interesseorganisasjoner, slik at forskjellene med i lønn ble små, og slik at det var en slags bærekraft i konkurransetilpasningen til omverdenen. Husk dette at de nordiske land er de mest konkurranseutsatte landene i verden, for det er små åpne økonomier, og det er på en måte en overraskelse for mange utenfor her, at vi har de minste forskjellene, vi som er mest utsatt for globalisert konkurranse. Men nå, mekaniseringen har skjedd mye raskere i de eksportrettede virksomhetene. Det betyr at det er et mindre sosial basis for den disiplineringen som har skjedd gjennom det som ofte kalles frontfagsmodellen, ved at de eksportrettede næringene går først i lønnsforhandlingene. Og de sterke fagforeningene, for eksempel Jern og Metall, var den største fagforeningen i 1930. I dag er de største fagforeningene de som organiserer kommuneansatte. Det er litt avhengig om hvordan LO endrer sin organisasjonsstruktur, hva som blir de største fagforeningene, men de er definitivt ikke eksportrettet virksomhet. Dette er et politisk og administrativt problem, for det er ikke den oppbakkingen, det er ikke, altså, robotene, så vidt jeg vet, er ikke fagorganiserte. De stemmer heller ikke ved valg. Og det betyr at de interessene som folk har, som er eksponert for den sterke konkurransen på verdensmarkedet, kommer ikke like sterkt inn i tilpasningen i systemet, for nå er det mange færre, det er mye færre folk som jobber i disse virksomhetene. En siste ting som jeg vil si at dette er en utfordring for, det er at til synelatende så ser det ut til at vi blir rikere og rikere. Det er helt riktig. Men vi blir rikere på en måte som gjør at vareproduksjon blir billigere og billigere relativt til tjenesteproduksjon. Og siden offentlig virksomhet produserer i hovedsak tjenester, så betyr det at det ser ut som offentlig sektor blir dyrere og dyrere, og mange tror at det er et tegn på ineffektivitet, men en tegn på at de produserer ting, eller de driver med virksomheter som ikke like lett lar seg mekanisere. Og mekaniseringens tyranni, den virker da inn til å se ut for at velferdsstaten blir dyrere og dyrere, og spesielt i en opphetet debatt som vi av og til har om disse tingene, der vi ensidig legger vekt på kostnadssiden og veldig lite på gevinstsiden, så får en fremmedgjort inntrykk av velferdsstatens problemer. Som er drevet av at vi er blitt rikere på en bestemt måte. Noen ganger kalles dette for bomåleffekten, men det er mange andre. Jeg kaller det for mekaniseringstyranni, det er enkelt og greit å forstå. Det ser jo altså ut til at vi må gi fra oss mer og mer av fristelsesgoden i samfunnet, biler, vareproduksjon, hytter og så videre, fordi det, produksjonen av disse tingene kan mekaniseres for å skaffe oss for eksempel helsetjenester og andre omsorgstjenester i offentlig sektor. Så dette ligger til grunn for måten vi blir rik på, så ser det ut som velferdsstaten blir dyrere og dyrere, uten at det trenger å være slik. De skal selvfølgelig ha samme lønnsutvikling i de som jobber i velferdsstaten som andre steder. Og det betyr, siden vi ikke kan mekanisere det, at det ser mer dyrt ut. Men de er dyrt fordi vi er blitt rikere. Det er ikke en annen grunn til at det blir dyrere. Så er det siste utfordringen, så skal jeg ta de forslagene mine, de utfordringene som blir stilt omfor, for det er veldig lett. Den siste utfordringen, jeg vil si sånn at det vi står ut for her, det er kommer litt fra mitt eget fag, økonomi, der en har for mye oppmerksomhet på kostnads- og priskonkurranse, og kanskje for lite oppmerksomhet for det som den virkelige konkurransen i verden. Det er jo om å skape nye ting, nye, også inkludativ, nye produkter, nye teknologier og nye institusjoner, nye politikkutforminger. Konkurransen dreier seg selvfølgelig ikke bare om vareproduksjon. Det dreier seg om å gjøre det smart, organisere seg på en god måte, få til en politikk som virker, organisere en velferdsstat. Alle disse tingene
er gjenstand for konkurranse og har konkurransens fordeler. Det som er typisk for de nordiske land, det er at vi er utsatt for hard konkurranse utenifra, og så finner vi all slags samarbeidsløsninger innad som gavner konkurranseevnen utad. Så konkurranse utenfra leder til samarbeid innad, ser det ut til det hvis du ser på små land som de nordiske land. Så utfordringene. Punkt 1. Delingsøkonomi, er det en stor utfordring for dette systemet? Det vil jeg ikke si. Delingsøkonomi, det er jo bare markeder i ny form. Så lenge de holder seg til ordninger der de betaler skatt, så er det ikke svart arbeid, men det er en utfordring i mange andre deler enn bare det som kalles for delingsøkonomi. Så det er markedsøkonomi med lavere transaksjonskostnader. Det er ikke noe nytt. Det er ikke en stor utfordring. Det er lett å hanskes med. Hvis en kaller delingsøkonomien for tjenesteproduksjon, så har det mer av de utfordringene som allerede har sagt, at dette er virksomheter som ikke så lett lar seg mekanisere. Massearbeidsløshet, eller arbeidsløshet, som det heter i teksten, det har alltid vært et fortrinn for denne modellen til å løse arbeidsløshetsproblemene. Og arbeidsløsheten har vært mye lavere her i gjennomsnitt enn i de fleste andre land som er naturlig å sammenlignes med. Så til slutt med innvandring. Jeg håper at Grete Brochmann skal si mer om det. Jeg vil si at det er en utfordring, ikke så mye for de verdiene jeg sa, men kanskje for måten vi organiserer tildelingen av disse, eller organiserer støtteordninger for eksempel for innvandrere. Det aller farligste når det gjelder innvandring, det er å sette på perspektivet for å bevare disse grunnleggende verdiene. Det er også å ha ordninger som er slik at de deler samfunnet opp i folk som bidrar og folk som får. At det er helt klare linjer at dette er målrettete programmer som går til en bestemt gruppe, og så får de den gruppen noe. Det er en imitasjon til sosiale konflikter i tilknytning til velferdsstaten. Det vil være en fare, men å få ordninger der innvandrere integreres, det tror jeg det går så suser. Belgia for eksempel har veldig vanskelig å få til en regjering, men de har fagforeninger som er sammensatt av folk med forskjellig språk, med forskjellig religion, som kommer fra forskjellige kulturer. Det går så fint som bare det, og det er den typen sosial organisering der du innlemmer folk på en likeverdig måte, det går godt. Jeg tror ikke det vil være en utfordring, men Grete skal få snakke mer om dette. Så til slutt mitt forslag, og det går veldig fort. Jeg har sagt at det er et problem å få fellesskapets interesser inn når organisasjonene endrer seg. Andelen av de organiserte som er jern og metall har gått kraftig ned. De var de viktige pådriver for mye av det som skjedde. Hva skal vi gjøre? En måte er å innføre det som vi kaller for en universell grunnleggende andel av inntekten som går til alle. Den andelen er viktigere. Vi kaller for Universal Basic Income Share. Det er et forslag som Deborah Shvei og meg selv har. Og det betyr at den skaper på en måte et grunnlag for fellesskapets interesser ved at det alltid går, for eksempel en bestemt andel av verdiskapning i landet går til alle. Det går inn, og så deles det på alle helt likt. Så akkurat som en grunnleggende inntekt i samfunnet. På den måten får du interesseorganisasjonene vil ha veldig stor interesse i å lage en stor kake. De vil alltid høste en fordel av dette gjennom disse ordningene. Det vil være viktig for alle interesseorganisasjonene å være like eksportrettet som jern og metall i sin tid var. For de får fordelene gjennom denne grunnleggende inntekten som beregnes som en fast andel av nasjonalproduktet. Og vi har laget et forslag, det bare skjer vei, så gjelder Norge, Schweiz, India. Takk for oppmerksomheten. Ja, takk skal du ha, Kalle Mone. Da går vi videre. Grete Brochmann er jo da allerede introdusert. Hun er altså både professor og sosiolog, og leder nå sitt andre regjeringsoppnevnte utvalg når det gjelder konsekvensene av innvandring. Så hjertelig velkommen, Grete. Hjertelig takk for det. Jeg har også tenkt å åpne med noen få kommentarer til spørsmålstillingen til denne seansen, altså om den norske velferdsmodellen kommer til å overleve disse ulike forholdene.
Og jeg tror det er litt problematisk å operere med den norske modellen, med stor D. Den bruker slik hele tiden i offentligheten og i fagdebatter, som om det er en enhetlig og entydig størrelse som står og faller med at den bevares akkurat slik den er i dag. Og begrepet velferdsstatens bærekraft, som jeg selv har vært en flittig bruker av, er egentlig en metafor eller et bilde som litt misvisende indikerer at man enten har en velferdsstat som er bærekraftig, eller så forsvinner den. Vi må ikke glemme at den norske modellen har utviklet seg nesten kontinuerlig. Den har vært endret et utall ganger gjennom utbygginger og gjennom reformer. Og i likhet med Kalle så tror jeg at dette her kommer til å fortsette. Jeg har blitt bedt om å konsentrere meg om innvandringsdimensjonen innenfor dette tema. Og det er viktig å huske at de generøse nordiske velferdsstatene, de ble ikke utformet med tanke på innvandring. De var tiltenkt landets bosatte medlemmer, deres borgere. Innvandringskontroll har derfor blitt ansett som viktig. Men det har også vært nødvendig både institusjonelt og menneskelig å inkludere nykommere, særlig i arbeidslivet, men også i velferdssamfunnet mer generelt. Likebehandling i tilgang på rettigheter og lønn har vært en systemisk nødvendighet. For universalistiske, generøse velferdsstater og et velordnet arbeidsliv tåler ikke vesentlige innslag av mennesker eller grupper som faller igjennom, som forstyrrer det regulerte arbeidslivet, belaster sosialbudsjettene, og eventuelt også underminerer samhørighet og vilje til å betale skatt. Så man må med andre ord inkludere nykommere i det sosiale og økonomiske reisverket for at det ikke skal undermineres på sikt. Antallet som skulle slippes inn, nå er vi tilbake igjen til de formative årene på 70-tallet, antallet som skulle slippes inn måtte tilpasses det som man kan kalle for absorberingskapasiteten i samfunnet. Og Sverige var ledende i å etablere denne grunntenkningen i nordisk innvandringspolitikk. En amerikansk samfunnsforsker har kalt denne modellen for «bounded universalism», altså en avgrenset universalisme, et heldekkende, men eksklusivt nasjonalt system. Jeg vil også raskt føye til at det aldri har vært slik at alle ordninger er universelle i Norge. Ser man nøyere etter, så finnes svært få velferdsordninger som faktisk inkluderer alle, og enda færre som gir alle den samme ytelsen. Så i realiteten så snakker vi om grader av universalitet, om ulike former for universalitet. Men den nordiske modellen har vært mer universalistisk enn de fleste andre stater. Det norske innvandringsregimet, hvis vi kan kalle det det, har hatt en streng front og en snillere innside. Og det var dette regimet som preget Norge i perioden fra 1975 til 2004. Det som gjerne ble kalt for en begrenset og kontrollert innvandring. I dag må dette bildet nyanseres betydelig. Både den markedsstyrte EØS-innvandringen og den potensielt ukontrollerbare asylinnvandringen utfordrer disse grunnprinsippene. Likebehandling er like viktig som før hvis premisset er å opprettholde grunntrekkene i den norske velferds- og arbeidslivsmodellen, men forutsetningene for å få til dette har endret seg betraktelig. Betyr da dette at den norske velferdsmodellen er uforenlig med det innvandringsmønstre som har preget Norge de senere tiårene? Jeg mener svaret er nei, gitt en del betingelser. Det er fortsatt viktig å ha kontroll med tilstrømningen, enda så vanskelig det er, og det institusjonelle ombyggingsarbeidet må fortsette. Så spørsmålet er, hvordan kan norske myndigheter motvirke at innvandring får negative konsekvenser for den norske samfunnsmodellen? Den ukontrollerte innvandringen vi hadde i en periode i fjor høst brakte også en samfunnsmessig psykologi opp i dagen. Innvandringskontroll er ikke bare institusjonelt viktig, det er også psykologisk viktig. For at befolkningen skal kunne akseptere fortsatt høy innvandring, så må det skapes trygghet for at det skjer i kontrollerbare og tillitsbaserte former.
Velferds- og migrasjonsutvalget som jeg ledet for noen år siden dokumenterte at mange grupper blant innvandrere i Norge har en lavere og noen en betydelig lavere sysselsettingsgrad enn majoritetsbefolkningen, og at dette også vedvarer over tid. Dette gjelder særlig kvinner og generelt grupper med lave kvalifikasjoner. Og flyktninger er jo ikke i Norge. De har ikke fått opphold for å bidra til norsk økonomi. Og det er viktig å holde fast ved at det er prinsipielle forskjeller på arbeidsinnvandring og flyktninginnvandring. Men det er like fullt vesentlig at de som faktisk skal forbli i Norge blir integrert best mulig i arbeidslivet og i samfunnet ellers. Det er viktig for individene selv, for den norske økonomien, samt for den politiske oppslutningen om velferdsmodellen, for asylinstituttet og en inkluderende politikk overfor nykommere. Disse analysene vi gjorde fra 2011, de pekte på sårbarheter ved den norske modellen stilt overfor internasjonal migrasjon. Modellen er avhengig av høy sysselsetting og en relativt jevn lønnsfordeling for å opprettholde et generøst velferdstilbud. Og i Norge har vi også, som Kalle var inn på, en sammenpresset lønnsstruktur som betaler da lavt kvalifisert arbeidskraft relativt godt. Og dette stiller tilsvarende høye krav til produktivitet og gjør det ekstra krevende å innlemme folk med lave kvalifikasjoner. Samtidig, på den positive siden, så la vi vekt på de institusjonelle virkemidlene i modellen som kan bidra til å motvirke de problemene vi her står overfor. Og her er selvfølgelig integrasjonspolitikken helt sentral. Så velferdsmodellen er på en måte både problemet og løsningen, eller snarere en del av løsningen. Det har snart gått et år siden den intense tilstrømningen i fjor høst, og ankomsttallene har gått drastisk ned, uten at noen av oss vet om dette er en varig tilstand. Fremover nå så handler det i første omgang om hvordan det offentlige apparatet vil klare bosettingsoppgaven. Dernest hvordan arbeidslivet vil takle det høye antallet nye arbeidstakere i løpet av en veldig kort tid. Særlig i de minst regulerte og kompetansekrevende delene av arbeidslivet, og i konkurranse med et stadig høyt antall EØS-innvandrere på tilbudssiden. For det tredje, hvilke krav de nyankomne vil stille til kvalifiserings- og utdanningssystemet. I anbefalingene fra velferds- og migrasjonsutvalget så var tre ord stikkord sentrale. Aktivisering, kvalifisering og tilrettelegging. Krav til deltakelse knyttet til ulike velferdsytelser, grunnleggende utdanning og kvalifisering tilpasset innvandrernes utgangspunkt, samt, og det er også viktig, tilrettelegging for at arbeidsgivere lettere skal kunne ansette personer med minoritetsbakgrunn. Disse anbefalingene blir trolig ikke mindre viktige i håndteringen av de nye flyktningegruppene. For arbeidslinja er konstituerende for den norske modellen, og deltakelse i arbeidslivet er en plattform også for språklæring, kompetanseheving og sosial integrasjon. Og deltakelse i arbeidslivet er også veldig viktig med hensyn til neste generasjons muligheter, fordi barn av foreldre i arbeid har bedre muligheter for å fullføre videregående og å få et mer stabilt forhold til arbeidslivet. Nye utfordringer har kommet til eller blitt forsterket etter at vi leverte innstilling i 2011. Mens det såkalte tilbudssidesjokket fra EØS-innvandrerne kom i en oppgangsperiode med høy etterspørsel etter arbeidskraft, så vil tilbudsveksten i kjølvannet av flyktningebølgen komme i en situasjon med mindre etterspørsel og høyere ledighet, ikke minst blant de tidligere arbeids- og andre innvandrere i Norge. Dette kan heve terskelen for inkludering av nykommere i ordinært arbeid og øke risikoen for utnyttelse fra aktører som tilbyr underbetalt irregulært arbeid. Den pågående utredningen som ble nevnt her, som jeg leder, har et eksplisitt integrasjonsperspektiv, både i økonomisk forstand, nykommeres innlemming i produktivt arbeid, og ikke minst i samfunnsmessig forstand. Vi skal også analysere innvirkningen av høy innvandring på samhold og tillit i Norge, og dette er nytt i forhold til den forrige utredningen. Motivasjonen er å redusere faren for polarisering og konflikt. Styrke fellesskap og trygghet, opprettholde tillit til myndighetene og oppslutning om velferdsstaten.
skape gode forutsetninger for deltakelse i arbeidslivet og i samfunnet ellers. Kort sagt, hvordan bidra til å utvikle velfungerende nye samfunnsmedlemmer, motvirke økt ulikhet, dempe konflikt og forebygge fremveksten av parallellsamfunn. Integrasjon har blitt en samlebetegnelse på kompliserte prosesser mellom individ, gruppe og samfunn, der det eksisterer en sentral spenning mellom retten til likebehandling og retten til å være forskjellig. Og graden av valgfrihet for nykommere når det gjelder tilpasningsform har vært et kjernetema siden den nye innvandringen begynte på 1970-tallet. Integrasjon dreier seg om både individuell utvikling og tilpasning til kultur og samfunn. Og dette er ofte en toveis prosess, fordi samfunn er alltid i endring. Når det kommer mange nye borgere med en annen kulturell bakgrunn enn majoriteten, så vil samfunnet langsomt endre seg som resultat av dette. Det har vi sett også historisk. Men tilpasningen vil også være asymmetrisk, fordi definisjonsmakten er ulikt fordelt, og det er ofte snakk om spenningsfylte prosesser. Integrasjon vil over tid bety at man internaliserer samfunnets dominerende normer og verdier, samtidig som man er med på å endre dem. Aktive og velfungerende nykommere skriver seg så å si inn i de samfunnsmessige fortellingene over tid. Og dårlig fungerende nykommere som borgere generelt kan komme til å påvirke samfunnet i negativ retning. I norsk sammenheng så har det stort sett vært enighet om at en form for funksjonell integrasjon er et gode. Det er viktig at innvandrere kommer seg i arbeid, får utnyttet sine kapasiteter best mulig, og innlemmes i arbeidsfellesskap og ikke bli gjenstand for diskriminering. Det vil si at de får reelle muligheter til likebehandling med majoritetsborgere, slik at de kan delta i sivilsamfunnet på like fot, og igjen sosialisere neste generasjon til å ta utdannelse og bli mest mulig selvstendige og velfungerende medlemmer i det norske samfunnet. Men integrasjon handler også om samfunnet selv. At samfunnet opprettholder de mekanismene og samholdskreftene som ligger til grunn for demokratiet, rettsstaten og velferden for borgerne. Og i norsk sammenheng så dreier det seg om å videreføre grunntrekkene i den norske velferdsmodellen, et velordnet arbeidsliv og en generøs og likebehandlende velferdsstat. Selve innvandringspolitikken, asyl- og arbeidsinnvandringspolitikken, er ikke en del av dette utvalgets mandat. Men denne politikken ligger der like fullt som et stilltiende premiss for integrasjonspolitikken. Mer enn noe har spørsmålet om det vi kaller for den legitime avgrensning kommet på dagsorden. I velferdspolitikken må man prøve å finne det funksjonelle og legitime krysningspunktet mellom behovet for avstemming mot andre lands politikk og hensynet til integrasjon. Og dette er heller ikke noe fast punkt. Dette er stadig et følelsesladet og politisk kontroversielt spørsmål, selv om høstens hendelser og ikke minst sjansen for nye ukontrollerte strømmer har flyttet konfliktlinjene i offentlig debatt i Norge. Jeg tror de fleste har fått anskueliggjort hvor viktig det er å samordne inntakspolitikken med absorberingskapasiteten i bred forstand, selv om det er vanskelig å få til i praksis. Og med kapasitet til innlemming, så mener jeg her ikke bare innslusing i arbeidslivet og i utdanningsinstitusjonene, men også de store spørsmålene om politisk stabilitet og samfunnsmessig tillit. Og her er vi trolig bare i begynnelsen av mer omfattende endringsprosesser, både i samfunnet generelt og i politikken. Men uansett, hvis premisset er å bevare grunntrekkene i den norske samfunnsformasjonen, så er det viktig å unngå at velferdsytelser blir et kombinert bidrag til livsopphold og til marginalisering. Til subsidiert isolasjon, om man vil. Samfunnet må utvikle det Amartya Sen kaller for mulighetsstrukturer. Men individene må også ha evne og vilje til å bruke dem. Og mulighetsstrukturene må også kunne differensieres slik at de evner å tilrettelegge for personer med veldig ulike forutsetninger. Treffsikre sosiale investeringer krever en kombinasjon her av generelle rettigheter og mer spesifikke tiltak. Og dette er krevende løp. Men denne tenkningen har, like fullt, lenge vært helt grunnleggende for den norske modellen. Helt til slutt
så vil jeg trekke frem noen vesentlige spenninger vi står overfor i tiden som kommer. Mellom såkalte innvandringspolitiske hensyn og ønske om å skape deltagende og veltilpassede nye borgere. Mellom midlertidig beskyttelse og vilkår for integrasjon. Mellom humanitær generøsitet utad og bekjempelse av ulikhet internt i Norge. Mellom transnasjonale arbeidsmarkeder og nasjonale velferdsordninger. Mellom målsettingen om å sysselsette flere flyktninger og arbeidsgiveres omfattende tilgang til arbeidskraft og kvalifikasjoner fra EØS-området. Mellom arbeidslinja og fattigdomsbekjempelse, og mellom arbeidslinja og befolkningens rett til å ta avgjørelser om egne liv. Takk for meg så langt. Ja, tusen takk til deg også, Grete Brochmann. Du behøver ikke å sette deg, for nå skal alle opp. Vi gir en applaus til panelet som kommer opp. Og da skal vi kjøre debatt, som det heter, og jeg begynner med hun som nå går bak meg, Venstres leder og parlamentarisk leder. Du har begge vervene. Du hører her i denne immigrasjonsbolken som vi nå skal starte med. Du er leder for et liberalt parti, og du ser, du hører, vi kan ikke lykkes hvis vi er liberale. Jo, selvfølgelig kan vi lykkes hvis vi er liberale, men vi må klare å tenke flere ting samtidig. Og akkurat nå kommer det jo knapt noen til Norge. Så du mener vi kan avlyse debatten? Nei, vi trenger ikke avlyse debatten, men vi må sørge for å ha en god integreringspolitikk. Det er selve nøkkelen for å klare å lykkes. Derfor så må vi ha en balanse der vi nå har gått for en god del innstramminger, fordi at vi skal sikre asylinstituttet, sikre at det er faktisk dem som trenger beskyttelse som kommer hit. Men vi må ikke ha så mange innstramminger at vi ikke får integrert dem som er her. Det handler om at det er faktisk større sjans å lykkes hvis du får bo med familien din. Det er større sjans å lykkes hvis du kjapt kommer ut i jobb. Så det er en god del vi vet her, og flyktninger er ikke så forskjellige fra nordmenn. Vi har, i norske velferdsstaten har vi masse systemer som gjør at hvis du begynner å bli sykemeldt i over et år, da prøver virkelig alle etater å få deg ut, for alle vet at det er viktig. Mens vi i asyl- og flyktningepolitikken lar folk gå i årevis uten å komme seg ut i jobb. Så jeg mener at vi gir feil signaler til folk, fordi at vi sier at her trenger du ikke jobb, du får ytelser uten å gjøre det. Og det andre er at du kaster bort masse ressurser. Så vi kan lykkes hvis vi integrerer folk bra. Nettopp, men Grete Brochmann sa jo veldig klart, og du får riste på hodet hvis jeg nå siterer deg feil, at den norske, nordiske velferdsstaten var ikke bygd opp for å liksom være forberedt på denne massive innvandringen. Nei, nå, ja, og hvor massiv er den innvandringen akkurat nå? Akkurat nå kommer det jo knapt noen. Jo, men det virker som du slapper av. Fordi nei, jeg slapper ikke av. Jeg ser at det er veldig forskjellig. Altså, vi tok imot 12 000, eller kanskje det var 16 000 bosniere i løpet av 3 måneder under krigen i Bosnia. Det er en kultur som ikke er veldig langt fra oss. Det er ikke veldig vanskelig å integrere bosniere, egentlig. Men de kom fra en borgerkrig, det var tøffe tak. Nå har de en høyere yrkesaktivitet enn oss. Det gikk. Men det er klart også har vi hatt kvoteflyktninger fra Somalia, og det er mange enslige mødre med mange barn. Det er et land som ikke har noe skriftspråk før i 1972. Det er klart at det er en mye tøffere integrering, og det må vi innrømme. Nå kommer de fra Syria, det er sånn midt imellom. Mange kan engelsk, mange har drevet egne businesser. Masse små butikker. Det er mange ting som kan overføres til Norge, men du må ha opp kompetansen på mange for at det skal lykkes. Så vi må lage, vi må ikke være sånn naive at vi tror at det er liksom en one size fits all. Du må lage en integreringspolitikk som gjør at folk har mulighet for å lykkes i Norge. For lykkes dem, så lykkes vi. Ja, bra. Og før jeg nå går videre, så vil jeg bare minne panelet om at vi skal forsøke liksom å heve oss over den dagsaktuelle politiske, partipolitiske diskusjonen, og forsøke å se fremover, altså hvordan skal vi klare å bevare denne fantastisk flotte velferdsstaten. Men noe er vi uenige om allikevel, Stefan Heggelund. Du sitter i arbeids- og sosialkomiteen for Høyre. Og hvis du ser fremover som den unge mannen du er vi på rett vei?
Takk for at jeg ble kalt ung mann, fordi jeg var i en debatt i går hvor jeg ble kalt gammel. Det var litt uvant, for jeg er tross alt bare 31 år. Men jeg synes det var litt fascinerende spørsmålet. Altså, når jeg ble stilt spørsmålet, kan vår modell overleve masseinnvandring? Hadde du spurt meg for 12 år siden, så hadde svaret mitt definitivt vært ja. For da satt jeg på sånne liberalistiske studiesirkler på videregående og diskuterte om månen skulle være privat og alt det der, ikke sant? Så konkluderte vi med at månen skulle være privat. Og så konkluderte man at vi selvfølgelig kunne ha fri innvandring hvis staten bare ble mindre. Men nå er ikke det noe mål. Og så man slutter å mene sånne ting etter hvert. Og svaret på spørsmålet, kan vår modell håndtere masseinnvandring, er nei. Det kan den ikke. Og det har både med at vi skal lykkes med en integreringspolitikk. Da er det faktisk grenser for hvor mange mennesker vi kan integrere. Det andre er jo den utfordringen vi ser i arbeidslivet med arbeidsinnvandringen. Vi ser en utvikling med arbeidslivskriminalitet, sosial dumping, som ikke er positiv. Men da synes jeg det er så interessant når det blir sagt her at modellen på en måte både er problemet og løsningen. For vi bruker jo mekanismer i modellen for å løse disse problemene. For eksempel med arbeidslivskriminalitet. Og vi bruker partssamarbeidet aktivt for å forebygge og komme strategier mot arbeidslivskriminalitet og sosial dumping. Eller hurtigsporet for flyktninger, som man nå er enige om. Partene i arbeidslivet, hvor man har valgt en annen modell enn for eksempel Danmark, hvor man har lavere lønn til flyktninger, men hvor vi sier at her skal næringslivet trå til, og så skal staten trå til med lønnstilskudd for å unngå et A- og B-arbeidsliv. Så vi bruker modellen, men vi kan ikke ha masseinnvandring. Og jeg mener det er helt naturlig at man kommer til en erkjennelse av at verdens rauseste velferdsstat også må ha verdens strengeste innvandringspolitikk. Verdens strengeste. Ja. Ja, det er bare det er lov å klappe, men ikke å bue. Kjersti Stenseng, partisekretær i Arbeiderpartiet. Verdens strengeste innvandringspolitikk, sier Stefan Heggelund her. Og den norske velferdsstaten er ikke lava for å klare dette. Nei, jeg vil jo da gjenta det som er sagt innledningsvis her, at det viktigste er jo ikke å bevare modellen, men å ivareta de mekanismer som fører til de gode resultater som den norske modellen har gitt oss. Og den har jo ikke vært statisk, den har jo vært i utvikling gjennom mange tiår. Og de ingrediensene som ligger der, som jeg mener er det viktigste å ivareta, og som jeg også tror kan bidra til å løse både innvandring og det å klare å holde høy yrkesdeltagelse, det er jo nettopp det at vi har små forskjeller mellom folk, liten grad til ulikhet, et sterkt trepartssamarbeid, en skatteinnretning som gjør at vi utjevner forskjeller mellom folk, og høy sysselsetting. Og svaret på om vi klarer å takle og det du kaller masseinnvandring, eller høyere grad til innvandring, det handler om høy yrkesdeltagelse, rask introduksjon til arbeidslivet. Og da er svaret å stille like krav og gi like rettigheter til dem som kommer hit når det handler om å bli introdusert i arbeidslivet og få muligheten til å stå i jobb. Så jeg tror at modellen vil overleve, men den vil alltid utvikle seg, og det er jo vårt ansvar som politikere. Og ikke si at modellen skal være som den er i dag, men forbedres og utvikles, og nettopp kunne takle innvandring, delingsøkonomi, flere eldre, alt det som er en del til utviklingen, og som modellen alltid har gjort. Den har jo vært spådd undergangen for lenge siden. Moderaterne i Sverige gjorde jo det allerede tidlig på 90-tallet, men den har jo alltid gjennomstått, eller den har aldri vært borte, og det er jo nettopp det jeg tror at oss klarer å gjøre i fremtiden. Som god sosialdemokrat, ser du at modellen vil kreve en mer aktiv stat i årene fremover? Jeg tror modellen vil kreve det som jeg mener er det viktigste modellen i dag, en sterk offentlig stat, en innretning på skattesystemet som utjevner forskjellene mellom folk, for det er jo en av de store truslene mot modellen, at forskjellene øker mellom folk, og også sterkt trepartssamarbeid, en koordinert lønnsdannelse. Og det går det an å ivareta, og med de utfordringer som fremtiden gir oss, men det er nettopp der også, det er stor forskjell på, altså politikken virker, og den kan også virke negativt. Ja. Kjapp replikk fra Trine. Nei, jeg tror at hvis vi skal ta vare på velferdsstaten, så må vi hele tiden også være villige til å reformere den. Hele tiden være villige til å utvikle den. Hele tiden strekke oss mot de grupperne som vi ser feil utenfor. For en velferdsstat som blir veldig statisk, den vil nok alltid ha en gruppe som ikke velferdsstaten strekker seg mot å løfte opp.
Og derfor så må vi hele tiden reformere de sosiale systemene våre. Vi må passe på at de målrettet nok. Vi må kanskje torsa og ta fra noen nå, for å være sikker på at noen andre får noen ting. En ting som jeg synes glemmes litt, og som jeg veldig enig med Kjersti da, det trepartssamarbeid. Det kanskje en av nøklene som gjør Norge annerledes enn Storbritannia og USA. Fordi at i Norge har vi et system som gjør at når bedrifter tjener mye penger, så får liksom de ansatte sin andel av de pengene. Det har ikke skjedd i USA og Storbritannia over så mange år at det ikke går an å ha en decent jobb og ha en decent lønn. Og det er det som skaper, det er den urettferdigheten som skaper Donald Trump i andre enden inn. Ja. Når du gjør et sånn knefall for noen markedsmakter. Vi håper at verden ikke blir så ille, holdt jeg på å si. Men Henrik Dam Christensen er her også. Han er president i Nordisk Råd, og du skal straks få ordet, men som vår danske gjest vil jeg gjerne først høre, slik at du også får høre Marit Hermansen, som er president i Legeforeningen, men konstituert leder for akademikerne. Og sett fra akademikerne, en betydelig organisasjon i Norge, hvor ligger utviklingen for å bevare denne flotte velferdsstaten? Ja, og for å ta eksempelet med migrasjon, da, så hvis vi er enige om at noe av det grunnleggende for velferdsstaten er jo at alle er i arbeid. Og som det ble sagt her, at det velferdsstaten ikke tåler, det er at store grupper faller utenfor. Og så tror jeg Skei Grande sa at, nei, det var du som sa at vi må tilby disse like rettigheter og like plikter i arbeidslivet. Men vi må tenke at vi må gjøre noe ekstra. Vi må se hvilke ressurser som kommer. Disse må kvalifiseres for arbeidslivet. Vi kan ikke bare si at de har de samme pliktene. Det vil si at vi må lete etter de som har kompetanse, som raskt kan komme gjennom og få godkjent sin utdanning. Vi må se om det er restkompetanse som trengs, og skreddersy det til de som kommer til landet. Og så må vi se på de som ikke har kompetanse. Det vi vet er at det blir færre arbeidsplasser for de ufaglærte. Da må disse kvalifiseres for å komme inn i arbeidslivet. For aktivitet, det var en av forutsetningene, så vi må faktisk skreddersy introduksjonsprogrammene sånn at vi får det i aktivitet, og at vi raskt ser hvilken ressurs det er som kommer for at de skal faktisk delta i velferdsstaten og kunne fø seg selv. Men er vi flink nok, synes du? Og hva gjør dere, hva gjør universitetet, eller universitetene, for å ta og integrere tross alt de som kommer med relativt betydelig høyere utdannelse også? Mitt inntrykk er at vi er veldig flinke til å stenge, og at vi krever liksom at du skal være godt på Blindern for å begynne å jobbe i Vadsø. Nå skal ikke jeg snakke på universitetenes vegne, men for akademikerne og partene i arbeidslivet så har vi jo nettopp drøftet dette i trepartssamarbeidet og er enige om dette, slik at bedriftene ønsker å skape praksisplasser, og myndighetene sier at de i Norge så skal vi ha lønnstilskudd, og vi som er organisasjoner, vi må se på hvordan kan vi være interessante organisasjoner for disse nye potensielle medlemmer hos oss, for at de også kan delta i vår fagutvikling og på arbeidsplassene, at vi er gode veiledere. Ja. Da skal vi ha kjapp replikk fra Arbeiderpartiet, ja, vår danske venn. Jeg er jo enig med Marit i det, men det er jo nettopp det som er like plikter og like rettigheter, fordi at dette handler jo ikke bare om innvandrere som trenger spesielt språkopplæring, som er viktig, introduksjonsprogram, lønnstilskudd, men det handler jo om andre grupper i samfunnet som dette ut. Og så er det veldig mange unge som ikke fullfører videregående utdanning. Så er det veldig mange som går ut i arbeidsavklaringspenger, uføretrygd og ikke kommer inn i arbeidslivet. Da må du jo ha særskilt tilrettelagte tiltak. Så det at du har særskilte ordninger for å bidra til at de som står utenfor går inn, det gjelder innvandrere, men det gjelder også alle andre grupper. Og det er jo det som er så flott med vår modell, og som er vår ambisjon å videreutvikle, at de som trenger særskilte tiltak for å komme inn, enten det er ungdom som står utenfor, eller innvandrere, skal få det. Det er like rettigheter og like plikter. Henrik Dam Christensen, du er altså da her som president i Nordisk Råd, men du er definitivt dansk og sosialdemokrat, og la meg derfor få lov til å stille spørsmålet på denne måten. Er Dansk Folkepartis store fremgang i Danmark et tegn på at den danske velferdsstaten forvitrer? Nei. Nei. Men la meg starte med å si at
Jeg holder meget af Norge og norsk, men jeg prøver det ikke. Jeg prøver at tale langsomt og tydeligt, og så håber jeg, I forstår noget af, hvad jeg siger. Jeg ved, hvor vanskelig dansk er. Men må jeg godt sige til den debat her, så tror jeg, at vi i de nordiske velfærdssamfund har fejlet, når det gælder integration igennem efterhånden en del årtier. I alle de nordiske lande kan vi se på alle statistikker, at tilknytningen til arbejdsmarkedet er alt for lav, at kriminalitetsraten er alt for høj, og det er fordi, vi fejlede. Og jeg tror, vi skal blive meget mere konkrete. Indtil for et år siden var jeg arbejdsminister i Danmark, og jeg havde et forslag, som nu ser ud til at blive til noget i Danmark ved trepartsforhandlingerne, og det er to ting. Den første er, at det er fuldstændig afgørende, at man kommer ud på arbejdsmarkedet. Og vi har en tendens til i de nordiske lande, at når der kommer nogen til os, så gør vi dem til klienter. De skal først igennem en hel masse ting, før de kan blive en del af vores samfund. I Danmark for eksempel, der kan man lære dansk i 3 år, uden at man har tilknytning til arbejdsmarkedet, uden at man har tilknytning til foreningslivet, og så kommer han ikke til at prøve dansk. Så jeg lavede et forslag, som hedder, at man stort set, i stedet for at man var en klient, så var man parat til arbejdsmarkedet, medmindre man havde traumer med. Og så skal man tage sit sprog, altså sit norske sprog, med ud på arbejdspladsen. Hvis man skal i praktik nede i den lokale supermarked, så skal man lære, hvad bananer hedder på norsk, og andre sådan nogle ting, og kombinere det. Og så en anden ting. Vi er meget slemme til, at når der kommer nogen til vores lande, så skal man begynde forfra. Hvis der kommer en og siger, jeg har været tømrer i Syrien, det har jeg jobbet med i mange år, så siger vi, ja, det er godt, men du skal begynde forfra. I stedet for at give en reel kompetenceafklaring, hvor meget er du egentlig tømrer, set med norske øjne, og så i stedet for at bruge 4 år på at blive tømrer, så kan man måske nøjes med 2 år, fordi man tager hensyn til kompetencerne. Som president i Nordisk Råd, er det dit indtryk, at det er like vanskeligt i hele Norden at blive accepteret og få godkendt den uddannelse, man kommer med? Ja, og jeg tror, det er en af vores store fejl. Ja. Det er, at vi ikke... Altså, der kommer mennesker her, som gerne vil vores lande. De er kommet til, de føler, de er i tryg havn. Men vi giver dem ikke de reelle værktøjer til at blive en del af vores samfund. Fordi min pointe er, der er to steder, hvor man bliver en del af det danske, eller det norske, eller det svenske samfund. Det er på arbejdsmarkedet. Det er fuldstændig afgørende. Det er der, man lærer sprog. Det er der, man lærer, hvordan det samfund er, man er kommet til. Og så skal vi blive bedre til at få dem ind i vores foreningsliv. For også her er det, at rigtig mange ganske almindelige mennesker gerne vil give bidrag, men vi er ikke gode nok, og det er de to ting, jeg tror er helt afgørende. Veldig interessant, og nu går jeg... Ja, kom igen. Jeg går over til vårt ekspertpanel, men du skal få replik, Marit, vær så god. Ja, og dette må vi gjøre bedre. Godkjenningsordningene er for tungrode, de er for mange, vi har over 100 forskjellige ordninger. Det må vi gjøre bedre. Samtidig er det selvfølgelig viktig at når vi godkjenner en lege i Norge, en kirurg i Norge, så må det være en ordentlig kirurg, så dette må vi balansere. Selvfølgelig. Ja, Erling Holmøy har sittet og lyttet. Han er seniorrådgiver, ikke sant? Seniorforsker. Seniorforsker, unnskyld. Og spesialist i demografi, det var riktig da? Nei. Nei vel, ok. Nei. Jeg bruker mye demografi, vi har analyser av virkning på norsk økonomi. Men tror du det med demografi... Ja, ok, nok om det. Det står på hjemmesiden. For se, du er liksom en uavhengig eksperten... Hvis du nå vil henge deg på det du har hørt panelet si og se fremover, kommer vi ut fra hva du ser av alt det materialet du behandler, kommer vi til å klare dette i Norden? Immigrasjonen, altså. Jeg kan bare si noe om Norge, og vi vet jo ikke hvor mange innvandrere vi får fremover. Men i Norge så har det lenge vært klart at velferdsstaten har et alvorlig problem med å finansiere seg selv fremover, og det skyldes at vi blir mange flere eldre i forhold til yrkesaktive. Det er på en måte bunnen her som vi må starte ved, og det har allerede utløst en omfattende reform av pensjonssystemet. Jeg tror utviklingen videre med utviklingen av helse- og omsorgsutgifter kan bli vesentlig vanskeligere enn det var å få på plass et pensjonsreform. Så er spørsmålet hvordan vil innvandring påvirke dette bildet, og hittil har altså Norge vært veldig begunstiget innvandringsmessig. Det aller meste av innvandring til Norge har vært arbeidsinnvandring, spesielt da etter 2004 fra østeuropiske EU-land, som har kommet med jobben stort sett i lomma. De har
i veldig liten grad belastet norske velferdsstatens kapasitet når det gjelder utdanning, barneomsorg, barnetrygd, alle overføringene, og de har ikke rukket å bli gamle enda. Kanskje de drar tilbake før de blir det også. Så har vi, og det er jo en type innvandring som utsetter aldringsproblemet og finansieringsproblemet. Akkurat. Disse bidrar mye mer med skatt enn det de bruker av offentlige ytelser. Så det du sier er at ut fra det du har studert, forsket og det du ser, så har arbeidsinnvandringen så langt vært positivt for ja, Norge? Ja, det kan det ikke være tvil om. Nei. Spørsmålet er mer usikkert hvis vi ser fremover og de får ja, nettopp. Og det skal barn, vi gjøre nå. Familie og så videre. Ja. Men så er det dette med denne sårbarheten overfor flyktninger. Ja. Den har antagelig blitt større, og der er det to sårbare punkter i velferdsstaten. Og det ene er at, for dette er jo spleiselag, det er en balanse mellom de bidragene man betaler inn til systemet i form av skatt mens man jobber, og det man mottar som ung og gammel og ufør. Og her er det sånn at flyktningene, vi vet en del om deres arbeidsevne og trygdemottak etter hvert. For mennenes del så viser studier på Frisch-senteret, som jeg tror er veldig solide, at mennene etter 7-8 år så kommer de gradvis opp på en sysselsettingsandel på ca. 60%. Så ser på ikke-europeiske folk og mellom 18 og 48 år. Kvinnene kommer opp i 50%. For tilsvarende nordmenn så er andelene ca. 80-90%. 80-90, ja. Ja. Så det er betydelig gap, altså. Betydelig gap på sitt meste. Og det som er videre et uløst gåte, det som ikke har så mye med integrering å gjøre, for disse har jo da vært i arbeidsmarkedet en stund, det er at sysselsettingsandelen begynner å gå ned etter ca. mellom 7 og 10 års botid. Okay. Så den faller særlig for mennene. Mm. Og trygdemottaket, altså det du må leve av noe i Norge, og da får man altså stønader, etter hvert uføretrygd, som er det permanente før alderspensjon, som overtar. Og det er klart, dette, da får vi altså mennesker som i økonomisk forstand oppfører seg som om de var eldre. Mm. Og det er klart, det forsterker eldrebølgen, og vi har ikke noen beskyttelsesmekanisme i dag. Hvis det skulle komme veldig mange av denne typen, så brekker dette sammen. Men forløpig har det jo ikke kommet veldig mange. Nei. Vil noen av dere kommentere før vi går tilbake til panelet? Kalle? Det er viktig, når vi snakker om bærekraft til systemet, sånt, så er det av og til mange restriksjoner som legges på det som er litt skjult. For eksempel, skal skattene være det som nå, eller skal skattene kunne tilpasses nye problemer. Det er klart det er lettere for det. Det er bærekraftig hvis det er noe entusiasme i befolkningen for å øke ytelsene her, og større vilje til å betale skatt. Mm. Så det er av og til er det restriksjoner på problemstillingen som virker litt kunstig. Det som Erling Holmøy gjør alltid dette helt tindrende klart, men ofte i politiske diskusjoner så glemmes de tingene som er lagt inn som en forutsetning. Det forslaget ditt som du kom med i din innlegg på slutten, hva skiller det, altså det å gi hele befolkningen en andel, hva er det vesentlige skillet der mellom vårt progressive skattesystem? Ja, så det vil jo være en utdyping av det. Ja. Ikke nødvendigvis progressivt skattesystem, det kan jo være helt, det kan også tilpasses med et helt linært skattesystem. Så det er ikke akkurat den siden av saken, det er at her får alle igjen det samme, selv om de betaler forskjellig inn. Så det betyr at det er en slags sosial kontrakt som er mye bedre vilkår for de dårlig stilte enn for de bedre stilte. Mm. Men det er jo selvfølgelig en invitasjon til å forenkle mange av de støtteordningene som ligger i bunn, som ofte er veldig komplisert og veldig administrativt krevende å håndtere. Her kan en bygge inn i systemet noe ting som er en basislønn for alle, som en veldig forenkling av systemet, samtidig som en har en automatisk justering av dette etter hvert som landet blir rikere, og en interesse for alle parter til å bidra til at dette fungerer på en slik måte, for alle får nå en felles interesse i at kaken blir så stor som mulig. Jeg er veldig enig i det som har vært sagt her, men det er bare en presisering når det gjelder dette her med arbeidsinnvandring. Det er helt åpenbart at det har vært gunstig økonomisk for Norge siden 2004 i særdeleshet. Men det som er utfordringene på kort sikt, også når det gjelder arbeidsinnvandring, er jo de systemvirkningene som jeg snakket litt om, og som også panelet har vært inne på. Lavtlønnskonkurranse er jo virkelig en systemutfordring, fordi det presser lønnsnivået nedover, som igjen får andre veldig uheldige virkninger når det gjelder
potensielt press på velferdsytelser på lengre sikt. Jeg er helt enig i det, og det bringer vel oss til den andre sårbare punktet i den norske modellen her, altså at det fordrer på en måte at folk deltar i arbeidslivet og slipper inn i arbeidslivet, og for å slippe inn der så må du være produktiv, ja. Fordi de alle skal tjene ganske godt i Norge. Og det har vi et omfattende utdanningsopplegg i Norge for å sikre. Nå har vi problemer med norsk ungdom også, med sen gjennomstrømming og tiltakende ungdomsuførhet, men det å få innvandrerne, spesielt flyktningene, kompetente nok til å rettferdigere lønn uten at offentlig må skjøte på med lønnstilskudd. Det, i så fall, hvis integrering på arbeidsmarkedet skjer på den måten at det i stor grad blir snakket om tiltak eller altså aktivitetsbetingede stønader, så er det klart at du får en integreringsgevinst sammenlignet med fullstendig passivitet, men du kan ikke regne med at det støtter opp under bærekraften på linje med vanlige jobber, hvor lønna forsvares av produktivitet. Og så står vi foran eldrebølgen. Ja, ja, hele tiden. Mm, det gjør vi. Ja, er vi i stand? Vi begynner med den yngste da. Nei, nå skal jeg være forsiktig med å si. Begynner med Stefan Heggelund. Det kan du absolutt si. Ja, ok. Er vi i stand? Er vi forberedt på eldrebølgen for å bevare velferdsstaten? Vi begynner å bli det, men det er klart at lenge har vi ikke vært det. Jeg synes det, hvis du har snakket om innvandreres arbeidsdeltakelse, altså løsningen på utfordringen med velferdsstatens bærekraft er jo at flere kommer i arbeid, men jeg må også belage meg på å jobbe mer og jobbe lenger enn mine foreldre, for eksempel. Mm. Men det er jo ikke bare... Det er noen grupper som vi kontinuerlig har slitt med å hjelpe inn i arbeidslivet, og det gjelder jo ikke bare enkelte innvandrergrupper. Det gjelder unge personer med lav kompetanse. Det kommer til å bli enda vanskeligere fremover. Inkluderende arbeidslivet. Og det gjelder personer med nedsatt funksjonsevne, som ofte blir satt på da langvarige helserelaterte ytelser som ender med uføretrykk, selv om de kunne hatt masse å bidra med i arbeidslivet. Og det er jo fordi at vi har en systemfeil i vårt trygdesystem. Et systemfeil som... En systemfeil som gir gale insentiveffekter, som er alt for diagnosebasert, og som ikke klarer å løse andre komplekse velferdsutfordringer enn sykdom. Mm. Det er derfor det borgerlige flertallet nå jobber med å gjøre noe med dette, og jeg skal ikke gå inn i enkeltsaker, men jeg skal bare komme med en utfordring til Arbeiderpartiet. Mm. Og det er jo at alt vi gjør, Høyre, Venstre, Kristelig Folkeparti, Fremskrittspartiet, når vi har flertallet, det er godt innenfor rammen av den nordiske modellen. Og vi gjør jo de tingene vi gjør nettopp for å hjelpe og inkludere flere mennesker inn i arbeidslivet. Mm. Men da blir det alltid en sånn, i stedet for at vi diskuterer hvilke virkemidler er det som er best, så blir det en unødvendig polarisert debatt om hvilke partier som egentlig er for den nordiske modellen og ikke. Mm. Og det er destruktivt, for da kommer vi ikke videre i den viktige virkemiddeldebatten. Det blir hele tiden en sånn skinnuenighet mellom høyre- og venstresiden på hva slags samfunn vi ønsker å ha i Norge. Da kommer vi alltid tilbake til det, og det synes jeg blir... Det er alltid den lettvinte løsningen for å vinne noen billige retoriske poeng fra Arbeiderpartiet, og det er ikke bra for hvordan vi skal utvikle dette samfunnet videre. Nå er jeg jo 10 år eldre enn Stefan Heggelund, så det var godt du påpekte at han var den yngste. Ja, greit. Takk for komplimentet. Ja. Det er jo rørende når høyresiden prater om at det er så skinnuenighet, og at det er full enighet om den nordiske modellen. Og jeg tviler ikke på at det som ligger der til høy sysselsetting, like trygge velferdsordninger, er målet for mange partier. Men det går jo ikke an å avfeie modellen og si at politikken ikke påvirker den. Fordi at det som er de viktigste elementene dine er jo partssamarbeidet, høy organisasjonsgrad, en trygg arbeidsmiljølov, trygt arbeidsliv, en innretning på skattesystemet som utjevner forskjeller, og enhver regjering skal jo måles på resultater, og det som er faktum med dagens regjering er jo at oss har tidenes høyeste arbeidsledighet, oss har fall i sysselsettingsgrad, oss har større og større innslag til sosial dumping og arbeidslivskriminalitet, og alt dette her er jo med å utvikle modellen i negativ retning, er i hvert fall resultatene til modellen. Høy yrkesdeltagelse, likestilling, et trygt arbeidsliv. Så det er ingen... Du kan godt ta debatten om den nordiske modellen, Stefan, men det er klart at det er ulik politisk retning som bestemmer hvor modellen skal... Vår danske venn. Nå har jeg haft fornøyelsen av å være aktiv i politikk i 30 år, og jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har hørt den nordiske modell dømt død. Mm. Energikrisen i 70-tallet, krisen i 80-tallet, her sidst ved finanskrisen. Mm. Sandheden er, hver eneste gang, der har været en international krise, så er det de nordiske lande, som er kommet bedst igennem krisen.
Det er os, der har kunnet bevare vores velfærdssamfund. På alle internationale parametre ligger vi i top. Oven i købet skulle vi være det lykkeligste folk i verden i Danmark i forhold til en måling. Altså, den nordiske model har vist sig at være overlevelsesdygtig. Og det her er der efter min mening to årsager til. Den ene er, at vi dyrker vores fællesskaber. Ikke mindst fællesskaberne i forhold til vores fælles folkeskole, vores fælles sundhedsvæsen. Og det andet er viljen til solidaritet. Et højt skattetryk. Og der må man jo bare sige, at til trods for de kriser, der har været, de udfordringer, der har været, der har ved Gud været mange undervejs. Så vi hver gang, så har den nordiske velfærdsmodel kunnet overleve. Og det viser sig måske, at den er bæredygtig. Men det kræver, at os, der er her også nu, er i stand til at løse de udfordringer, der er. Hvad enten det er deleøkonomi eller det er indvandring, og har de rigtige løsninger på det. Men måske med afsæt de to ord, jeg sagde før, nemlig fællesskab og solidaritet. Marit Hermansen, innvandring, altså migrasjon, delingsøkonomi og ikke minst eldrebølgen. Og som Stefan også sa, de unges utfordringer. Hvordan ser akademikerne på muligheten til å her trygge velferdsstaten? Nå ga du meg mange innspill, men jeg skal ta tak i eldrebølgen først i hvert fall. Og det er jo noe som vi må løse også i partssamarbeidet. Det at vi får folk til å stå i jobb lenge. Da har vi fått igjennom en endring som akademikerne er veldig glad for i arbeidsmiljøloven, med at vi da faktisk nå har stillingsvernet til 72 i stedet for 70, altså at vi kan stå lenger i jobb. Mm. Og så er det jo viktig at vi får gode avtaler mellom partene, gode tariffavtaler med en aktiv seniorpolitikk, som gjør at jeg kanskje i enden av min karriere kan migrere til en annen type arbeid, eller gå på en annen avdeling, mindre vaktarbeid for leger, altså ha mulighet til å ha en god avslutning og bruke kompetansen sin på et annet område. Og det kan vi løse mellom partene. Og så må jeg jo si da at det er morsomt å snakke om fremtiden. Vi vet ikke så mye om fremtiden. Vi vet noe om nå, og så husker vi bakover. Og en eldre, altså en 70-åring i dag, er jo ikke det samme som en 70-åring for 30 år siden, og kommer ikke til å være det samme om 30 år. Sånn at når vi snakker om eldrebølgen, så vet vi at de kommer til å være friskere og sprekere og ønske å jobbe lenger. Det skal vi også ta med oss. Så du er ikke noe redd for... Ja, kom igjen. Så du er ikke noe redd for eldrebølgen? Jeg er ikke redd for, men jeg tenker at vi må utvikle avtalemålet, vi må utvikle samarbeidet, vi må utvikle medisinsk teknologi, velferdsteknologi, så skal vi jo håndtere dette også. Mm. Tine? Jeg er helt enig. Jeg tror jo at for eksempel velferdsteknologi kommer til å møte veldig mye av de helseutfordringene med kronikere og alt det som eldreomsorg kommer til å bli møtt på en positiv måte med ny teknologi. Det har vi sett på bare de forsøkene vi har, hvordan vi klarer å finne gode løsninger på det. Men det jeg blir så oppgitt over er at alt er liksom sånn svart-hvit. Enten så har vi velferdsmodell, eller så har vi masseinnvandring, og enten så klarer vi det, eller... Altså, jeg kan gi skryt til Arbeiderpartiet egentlig mest SV, men skryt til Arbeiderpartiet. Når de satt i regjering, det viktigste de gjorde, som virkelig var med på å forbedre Norge, var at de bygde jækla mye barnehageplasser. Mm. Det var kjempebra. Det fører til kvinners mer yrkesdeltakelse, fører det lettere for familier til å være med og bidra inn. Og dere må huske på det, ikke skryt av oljen. Det som gjør Norge til et rik land er damer jobb i. Punktum finale. Og det som er greia, det er at vi hadde ikke hatt en barnehageplass og bygd mange plasser hvis vi hadde vært for polakkene som kom. Og dem som bygde barnehagene våre. For vi hadde ikke nok fagfolk. Det er en av viktige byggesteinene i norske velferdsstaten, laget av polakker. Grunnen til at i går i debatten kan jeg røpe, grunnen til at statsministeren og finansministeren er litt sånn tilbakelent og ikke helt tør å skryte av et arbeidsledighetstallene går ned, er at vi er ikke helt sikre på om det faktisk er fordi at veldig mange av de arbeidsinnvandrerne drar tilbake. Vet du, altså, Schengen funker. Europa funker. Det er ikke så mye mer arbeidsmiljø akkurat nå i Norge. Da får vi til en annen plass. Det betyr at dette faktisk, de har vært her, vært med på å bygge den norske velferdsstaten, nå er det mange som drar tilbake igjen. Så dette er liksom ikke svart kvitt. Norsk, altså eldreomsorgen i Oslo, meg som Oslo-politiker, eldreomsorgen i Oslo har brøtt det sammen hvis det har vært for at vi får cirka en Boeing fra Asia hvert år av sykepleiere. Vi mangler tilgangen på de fagfolkene.
Det er også en del av det bildet som den velferdsstaten vi holder på å bygge i. Ja. Så, men nå tegner du veldig rosenrødt bilde. Nei, det er ikke noe rosenrødt bilde, for at vi har kjempe, jeg bor på Grønland i Gamlebyen, vi har kjempeproblemer med å få somaliske damer i jobb. Men hvorfor i all verden får alle eritreiske damer jobb? Ikke så kjempelangt unna, men det er et eller annet vi ikke får til. Så integreringen må bli mye bedre. Eller er det det at de ikke vil? Nei, jeg tror ikke at folk ikke vil. Nei. Men jeg tror at veldig mange får en forståelse for at dette samfunnet trenger ikke meg, men de betaler gjerne meg for å bare være her. Ja. Og vi gir så mye feil, det må det bli slutt på. Ja. Vi gir så mye feil signaler. Det er derfor det er kjempeviktig å få disse ungene også inn i barnehage, sånn at disse mødrene kommer seg ut i en jobb. Og da, det som er nøkkelen for å få det til da, er at vi må ha et godt regulert arbeidsmarked. Vi skal ikke ha noe dumpingsystem her, men det er mange måter å få folk ut i jobb på, uten at vi skal legge det ut for oss. En veldig bra taktikk til deg å snu ryggen til meg når du vet at jeg skal... Det funker jo. Det funker, ja, det er bra. Det var Erling, vær så god. Jeg har lyst til å bare våge meg frem på med utfordre legeforeningen, altså dette med helse- og omsorgsutgifter, hvor friske folk blir fremover. Jeg er ikke et øyeblikk i tvil om at når levealderen øker, så ligger det også et livsstilselement i at folk er friskere for gitt alder. Men hvis man ser på tallene, så er det altså sånn at dødeligheten fremover, det er en annen altså å falle for folk som er 70-75 år og eldre enn det. Hvis man ser på hvem som er de tunge brukerne av helse og omsorg, så er det gruppen over 70 år. Sånn at det kommer til å bli, altså parallelt med at man blir noe friskere, så er det veldig mange flere som kommer til å overleve til en periode i livet hvor man er tung bruker. Så det er ikke snakk om at man får flere friske år, man får flere år hvor man halter videre. Det er en mye riktigere beskrivelse, dessverre. Og når det gjelder prevalensen av demens, for eksempel, så er det, så vidt jeg har hørt fra helsehold, veldig liten utvikling, og det er veldig mange som er 85 år eller eldre som får det. Ja, og reduksjonen i dødelighet har ikke kommet gratis. Marit og så Kjersti. Samtidig så har vi utvikling av medisinsk teknologi av medisinen som gjør at når en lidelse for gamle er for eksempel å brekke hofta, så bruker man i dag mye mindre ressurser, og de kommer seg mye fortere enn de gjorde før. Så det er noe med å se hele bildet her, og ikke bare applisere dagens kunnskap på hvordan fremtiden skal bli. Nei, til det du spurte om i sted med eldrebølge, altså jeg mener jo det er helt feil fokus når du står her og prater om en eldrebølge som en trussel for den norske modellen, for det er jo nettopp den modellen oss har i Norge og den måten å organisere samfunnet på, som gjør at folk lever lenger, kan stå i arbeid lenger og er friske. Og det er, mener jeg, udelt positivt at folk blir eldre. Men det som er den store utfordringen som vi diskuterer i for liten grad når vi prater om en bærekraftig modell, det er jo at det er så mange som i løpet av livet, fra det med 20-25 år til pensjonsalder, ikke jobber, og ikke jobber fullt. Og det er jo døm gruppen som må se på hva slags type trygdeytelser, aktivitetsreform, få folk inn i arbeidslivet. For det er ikke et problem at du blir pensjonist når du er 67 år og ikke står til 72, dersom barnebarnet ditt går ut i jobb i begynnelsen av 20-årene og står til pensjonsalder. Det er det som er den store utfordringen vår. Og da handler det både om innvandrerkvinner. Jeg har møtt veldig mange innvandrerkvinner som sier at selvfølgelig vil de jobbe, og de vil ha ungene i barnehage, men oss kan ikke norsk, oss kjenner ingen her, og det er der oss må ha mye mer tilpasset oppfølging gjennom NAV, gjennom våre trygdeytelser, som ser hva er ditt behov, hva kompetanse har du, hvordan kommer du inn i arbeidslivet. Alt for mange går i den svingdøra nå, med 3 måneder opplæring, ut, vente, innatt. Det er der, jeg tenker, løsningen ligger, og som er vårt felles ansvar. For å bevare, trygge den nordiske velferdsmodellen, staten, vil det kreve, Stefan, mer fleksible ordninger fremover i arbeidslivet, eller vil det være tvert imot at vi må få mer rigide ordninger? Jeg tror den største feilen vi kan gjøre er hvis vi ser på lovverket i arbeidslivet vårt, arbeidsmiljøloven vår, som en statisk størrelse som aldri kan forandre seg. Og vi gjorde noen moderate justeringer på arbeidsmiljøloven som ble implementert i fjor, som jeg mener er viktig, både for å klare å få lavere sykefravær, for å få mer økt stillingsbrøk, senke det terskler inn til arbeidslivet for unge personer som står utenfor. Men vi må jo aldri tro at vi er ferdige med å utvikle arbeidslivet i Norge, og det som er helt alfa og omega da, er jo at vi har et godt samarbeid med partene i arbeidslivet. Hvis vi ikke gjør det, hvis vi ikke har et godt samarbeid med de som vet hvor skoen trykker,
da kommer til å gå ad undas ganske raskt. Men jeg har bare lyst til å si, når det gjelder eldre i arbeidslivet, vi må endre holdninger til eldre mennesker i arbeidslivet. Og vi får ofte en debatt når det gjelder om eldre skal stå lenger i arbeidslivet eller ikke, som om ja, men da skviser de eldre arbeidstakerne de unge ut. Det er feil. Arbeidsmarkedet er ikke en statisk størrelse. Det er ikke sånn arbeidsmarkedet fungerer. Og vi så for ikke så lenge siden en situasjon hvor eldre arbeidstakere stod gråtende på arbeidsplassen fordi de hadde blitt sagt opp bare fordi de hadde nådd en viss alder. Det har vi nå fått slutt på med de endringene vi gjorde i arbeidsmiljøloven i fjor, og det er jeg veldig glad for. Jeg synes det passer seg nå når vi har 47 sekunder igjen at vi lar vår danske venn oppsummere på vegne av Norden. Men først vil jeg måske sige, at det vi taler om ældrebyrden, og jeg bryder mig virkelig ikke om det ord ældrebyrden. Jeg synes, vi taler om, at vi bliver ældre og er aktive i de nordiske lande. Det er blandt andet fordi, at vores samfundssystemer de fungerer. Vi har bedre arbejdsmarked, vi har bedre sundhed osv. Så vi skal være glade ved, at man bliver ældre, og man er helt anderledes aktiv nu som 70-årig, som man var for 10 år siden, og det bliver endnu bedre i fremtiden. Men også her er der forskel. Jeg tror, der er forskel på, hvilken job man har haft. Hvis man har haft et job i byggesektoren, og fysisk hårdt er slidt ned på et tidligere tidspunkt, så skal man måske behandles på en anden måde, som den, som har haft et andet type job. Så også her skal vi have mulighed for solidaritet, og det tror jeg også, vi vil løse i den nordiske velfærdsmodel, for den er faktisk ganske udmærket og har tjent os rigtig godt i mange år, og hvis vi vil, så kan den også gøre det i fremtiden. Netop. Skal vi lade det være konklusionen? Dette får vi til, hvis vi vil. Okay, tak alle sammen.